Og for tida så er vi nå inne i den ekstra trommis. Og fløyen der, Håvard Ramberg, og ellers har vi Anders Marøy og Henning Rød, Kolbjørn Gjesta. Og så har vi en Kim Aksnes på trompet. I år så har vi fokusert på 70, 80 og 90-tallet. Dette var denne biten her, litt sånn frynsa og høle buksa og sånn. Det er mote noe av, for så vidt. Da skal vi bare kjøre showet. Og vi starter med Stine Johanne Leseth Hegge. Vær så god! I couldn't tell.